I 2006 drar norsk-nigerianske Eugene Obiora til et NAV-kontor I Trondheim for å søke om penger til bursdagsgave til sønnen. Så fikk vi melding fra operasjonssentralen, utagerende truende person som nekta å forlate lokalet. Politiet blir tilkalt. Han får en arm rundt halsen og et kne I ryggen. Og han roper, help me someone, help me. Kort tid etter blir 48 år gamle Eugene Obiora erklært død på St. Olavs sykehus. Hvem var han? Hva skjedde på NAV-kontoret? Og hvorfor ble aldri noen dømt for at to gutter mistet pappaen sin? Hør Obiora får ikke puste I svarttrost dukk, laget av meg, Synva Jørnvik.